Hello. Welcome to Europe. My name is Eurobird. Will you be my friend? Vi ser for oss at Bird World er et sivilisasjonsspill satt i en postmodern-epoke hvor alle mennesker har dødd ut. Du vil spille som en nasjonalfugl, og oppgaven din vil være å prøve å holde luftrommet over Europa i balanse. Og for å samle inn poeng, så er du nødt til å spille et spill i spillet som vi kaller for Eurobird. Ja. Se for deg et kart over møterom i Brussel. Oppgaven i dag blir da å fly mellom disse møterommene, samle stjerner, uten at du blir spist opp av byråkrater. Og når du spiser en av disse stjernene, så havner du i en Eurotrans-mode, hvor alle byråkratene blir om til pengesekker. Og disse pengesekkene må du spise for å kunne bygge deg opp til et bedre fuglevisum senere. Ja. Nei, jeg merker at for meg så er det jo viktig å lage... Oi, sånn. Det er viktig å lage et komplekst verk, ikke sant, som rommer ideen om et, ja, et samlet Europa. Da. Sånn at det er jo... Jeg har lyst til å lage... Ikke den. Jeg har lyst til å lage lyden av Schengen. Lyden av... ja, samarbeid. Lyden av åpne grenser. Så det er jo... Nei, kanskje ikke... Jeg vil jo at det skal være mulig å... Oi. Jeg vil at det skal være mulig å koble seg på, helt klart. Jeg vil at det skal være forståelig, men jeg har ikke lyst til at det skal være... Jeg er redd for at det skal bli forenklet. Jeg har lyst til å unngå det. Så det min drøm er, det er at, å gjøre noe som er... Gjør politikk sexy. Gjør... flyktningestrømmer og klimakrise til noe som blir underholdende, men også oppleves som en angripelig størrelse. Og da har vi klart noe. Og det er jo ingen tvil om at det spillet som dere kommer til å lage, det blir kanon, det blir bra. Men jeg vil bare være med å bygge opp under det. Ahogy ezt a leírásban olvashattam. Azt akarjuk, hogy a határokon és etnikumokon átívelő sokszínű társadalmunknak egy új közös érzékelése legyen a hitről és az identitásról. Jeg har en kompis som er tatovør i London, og han har blitt ekspert på det nå, å tatovere EU-stjerner. Etter Brexit, så er det dritmange som vil ha det. Og så kom det inn en fyr nå i forrige uke, som sier at han jobber i parlamentet. Og så tar han ned buksa, og så viser han et kjempestort blåmerke, som han da har fått for seg at ligner på Europakartet. Så han vil ha tatovert stjerner inni det blåmerket. Så kompisen min må bare si sånn, altså du kan ikke begynne å stikke nål inn i skadet vev, altså det kan bli betennelse, og du kan ende opp mot å amputere, liksom. Så han sier nei, det kan jeg ikke gjøre, og han fyren klikker, så han må tilkalle politiet. Altså, folk er helt... Sykt.
You are always welcome to visit Europe, and I have good friends from all over the world. But please have your visa ready. For å få bedre visum, så kan du da enten spille Eurobird, eller du kan satse på å få en joker. Ja. Og med et jokervisum så gir det spilleren lov til å løsrive seg, og begynne å reforhandle flyavtaler med andre land. Mm. Eventuelt så kan du chatte med barn i de landene du skal fly over, og rett og slett spørre om lov. Men vent, dere vil ha en internasjonal chatfunksjon? Ja. Og når dere vet hva for et helvete det er... Det byr på med fare for at pedofile nettverk bokstavlig talt hekker i chatten vår. Så er dette her noe dere har lyst til å være ansvarlig for. De snakker sitt eget fulle språk der. Egentlig aldri har tenkt så mye over EU. Mm. Eller kanskje bortsett fra når jeg var på sånn Erasmus-utveksling i Paris. Ja. Men det jeg husker best fra den turen er når vi dro med klassen til Euro Disney. Ja. Og da kysset jeg en gutt i spøkelseshuset. Ok. Ja. Hvordan var det? Var det skummelt? Nei, det var bra. Det var et stort spøkelseshus. Nei. Britt. Du må ha mer, mer dybde i den fragoletten. Ok. Ja, altså, den blir for krass, skjønner du det? Ja, litt med å føle at det mer rom i tonen. Ok. Ja, sånn, tenk landskap. Ja, ok? Ta det på toppen. Og... Så la oss da si at du skal fly den svenske svartrosten fra Malmö til Tunis med et level 1-visum. Da er du nødt til å mellomlande opp til flyet. Ok. Lett. Visste dere at det står en gigantisk trojansk hest, altså en skulptur da, midt i hjertet av Europaparlamentet i Brussel? Ok. Typ 5 meter høy hest. Helt sykt. Prøv å gjette hvem som har gitt den i gave. Sikkert en mann. Ja. Mm. En rik mann. Ja. Hvit mann. Yes, men hvem? Hvem? Fotballspiller, kanskje? Nei. Nei. Berlusconi. Ja. Mm. Mens han var statsminister i Italia. Mm. Ja. Så skal spillet fungere som en slags EU-propaganda, eller skal det også være kritisk til sin egen konstruksjon? Ja, det... Hva tenker du? La oss si da. At det kommer en hel haug med brunpelikaner flygende inn til Italia. I så stor grad at det hoper seg opp så mye at det begynner å gå ut over den italienske nasjonalfuglen. Spurven. Ok, spurven. Fint. Nasjonalspurven, ja. Mm. Hvordan forholder da nasjonalfuglen i Serbia seg til det, for eksempel? Gribben. Ok, Gribben. Fint. Og i Ungarn, for eksempel. Falken. Ok, fint. Falken. Sånn. Hvordan forholder Gribben og Falken seg til dette?
det, kommer de til å hjelpe til? Kommer de til å innføre flyforbud? Eller kommer de til å bygge svære fuglekasser rundt på øyet nede i Middelhavet? Med foringsmaskiner som baserer seg på donasjon av internasjonalt fuglefrø, ikke sant? Nå synes jeg det veldig skeptisk. Det jo en god idé, men vi ikke ferdig med den, eller det jo tidlig utkast for, så. Ja. Det er en kjempefin idé. Kjempegodt jobba, men også er jeg ikke skeptisk. Nei. Jeg stiller bare de spørsmålene som fru Kovacs og the European Commissioner of Education, Culture, Youth and Sport kommer til å stille meg. Hvordan skal dette her lære unger om samarbeid? Det var det vi har sett for oss, den chat-funksjonen. Ja, men jeg har allerede sagt at vi skal ikke ha en sånn pedo-klekkeri. Jeg tror han prøver å si. Sorry. Hei, sorry. Han er selv. Du har vært i Paris, så? Det er lenge siden, ja. Français? Oui, un peu. Oui, hier, j'étais dans la salle et il y a un oiseau qui vole partout dans la et ça fait peur quoi. Donc faut vraiment venir parce que j'ai peur qu'il casse l'ordinateur là dans la salle. La salle peut être room. Salle, yeah. Et bird. Oui, yeah, bird. Bird. Yeah. Come. Wait. Sit. I'm not having the window. We're out the window. Carefully, it goes over. And you hit it here, and I hit. Hit. Quick. Yeah. One more. Thank you.